stjerne opp med som alle øvelser. Ingen er nye. Det brenner bål. Jeg er igjen nå, spiller til Marius. Så sier du sånne. Nei, det er de andre. Så blir det bytte, og så blir det høye kneløft. Solvær, kom igjen. Funker det alt for langt? Nei, det er så mellom! Veksler med Truls, og da... Rolig spennstopp! Spennstopp! Rolig! Ikke ta på hånd! Ta på ditt, ta på ditt! Da er det på ditt! Veksler! Femte hopp! Sjøyte hopp! Ja! Lykke på vei rundt! Så kommer det noen rolige push-ups! Rolig og elegant! Du styrer tempo og frekvens. Du har full kontroll. Du har god oppvarming. Veksling. Ruller rundt på rumpa. Nei, jeg twist. Vi twister. Vilt er snart på vei rundt og veksler med Trygve. Og da går du til krå, mens du ligger der nede. Det må bli tøft, for det kommer til de samme galeien. Trygg vei inne og veksler. Du begynner å pedle. Her opp. Her opp. Ja. Nei. Vi deler oss inn i to... Hvor er vedkommende? Der, ja. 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 De lureste har en veksling med bevegelse. Du taper et sekund ganger 17 topper. Det er 17 sekunder topp. Så kan ganges med 2, så kan ganges med 3. Så mister du 1 minutt bare på dårlige vekslinger. Det er helt krise. Hold det gående. Hold det gående. Hele runder. Hold det gående. Hold det gående. Bruk pausen godt. Veksler. Ja, bra, Jan. En tillegg oppe. Du har på 15 sekunder. 18, 19. Du reiser opp og kommer over. Det er rumpa di, baksiden din når, legg di som skal jobbe. Jo mer du senker deg ned, jo tyngre blir det selvsagt. Litt sånn gyngende bevegelse, litt dans. Ja, hvem er det? Rikard igjen! Det er bra! Isa løper etter 14 kilometer, Isa. Flere, for du skal over banen. Mer eller mindre, fordi den kommer. Vandrer over. 2 eller 4. Det er en stans. Ned og opp og videre. Det kan være ganske langsomt. Vi må finne en flyt. Vi må finne en flyt. Så får vi løpe der. 6 i 12. Kautrekk. Veldig god trekk. Hvem er det? Det er Truls. Du velger 6 eller 12. Det blir 3 eller 6 på hver side. Hva skal du se da? Rikard går hardt ut. Det er bra. Det er 12 for mye. Går du ned på 6. Det er 4 for mye. Går du ned på 2. Det hadde vært. Igjen, flyt. Du aner ikke hvor lenge du skal stå på. Visten eller deretter. Usikkerhet. Fem sekunder, rolig. Ikke på innsiden av kjeila. Da ble jeg clean gæren. Det er rolig. Ja, det er rolig egentlig. Gjør klar for å komme opp i litt mer fart. Øker. Nå er du raskere. Du er ikke raskest. Du er raskere. Du er ikke raskest. Det er en forstånd. 5 sekunder. Føyt og kommer.
Raskest i 15 sekunder. Etter det så får du 15 sekunder pause. Brå sving. Akkurat som vi holdt på stafetten er det. Skikkelig krongrette. Vanskelig. Tett. 5 sekunder. 3, 2, 1. Saker. Raskere om. 3, 2, 1. Raskere. Men ikke raskest. Så ligger det finere plass. Kjeile er en kjeile. Nei. Snart. 2 sekunder, Helena. 3, 2, 1. Du er kraftig. Ja, det er kraft. Sånn er det. Strykk sånn opp. Støtte for Arne. Jonathan, opp i fart. 5 sekunder til. Kom igjen, Mohamed. 3, 2, 1. Deilig. Trekker inn mot midten. Pulsen faller som en sten. 8 og 9, og så har vi et halvt minutt. Og bytter en gang side, og bare fortsetter. Motsatt side, hva enn det var. Gjør nå strekk. Og poenget er jo å strekke. Fra Trygve. Litt sånn supermann, eller superwoman. Du flyr, ikke sant? Og til mye kryptonite. Halvveis. Og mens vi er i gang, så har alle skjønt at det er noe som er å dekte på beina, så du dekter om mot høyre og venstre. Det gjør du fritt nå. Vi har begynt å styre deg, men nå kan du dekte litt over. Når det blir litt for mye, så fordeler du vekta. Og skifter opp mot side. Innerskia, ytterskia. Går opp og tar en liten pause. Ta en liten nordtug. Rister litt i låra. Rister litt løs. Rister litt. Sparker litt. Og går ned igjen. Hold ut, Merete. Annika, stå i det. 3, 2, 1, 0. Nei. Stans. Ingen påminnelse. Vi skal bare prøve å løpe oss hjem. Vi går ned. Rister litt rødt. Lister litt. Lager lyd. Lager lyd. Og så kommer vi opp. Og klar for det. Vel hjem. Ja. Takk for innsatsen. Dere er flinke. Takk.